Gunnar GT begynte med en Honda Civic. De Drangdal hadde ingen sett på maken til trafikk. Han spant og akselererte, han sveiv rundt og feilparkerte. Haikerane ville heller gå. Hvis ei grøft var blitt rensa, hadde Gunnar vore hos grensa. Gunnar GT ordner, ern. Gunnar GT kjøpte seg en ganske brukbar bil. Hvis Gunnar kjører tur, da får bilen ny profil. Han ville flytte Tørnesbrua, det blei bare med trua. I elva ligger støten bært med hjul. Det som en gang var en Granada, kunne ligge en av hvor en Lada. Gunnar GT ordner, ern. Gunnar GT feis rundt i Gjerstad en tur. Der hadde en bonde et plantefelt på lur. Men Gunnar hadde søvna, og gassbeinet hadde døvna. Kartleseren kremta litt og sa: nå må du gire ned til første, for nå kommer vi til de største. Gunnar GT ordner, ern. Sirener som skreik. Han visste godt at brannbilen mest av alt var veik. Den blei kvista opp og heia, som blei lensmann bakken leia. Han var på plass, men Gunnar GT sa: i stand for å få et gebyr, kunne jeg heller trange fyr. Gunnar GT ordner, ern. Gunnar GT